Jeg jobber på KSN Hestnestunnelen, som et prosjekt med 2 kilometer dagsone og 6 kilometer tunnel. Den jobben startet her i våren 2022. Og der har startet med masseutskiftning nede på Mjøsa. Og der skal starte med tunnel nå i høst, i disse dager. Fordelen med Makin her på prosjektet at vi driver masseskifter under vannoverflata. Og da får vi målt inn alt vi vil. Hen som sitter i gravemaskinen trenger ikke tenke på at den skal måle. Alt blir målt inn. Og du får en beskrivelse av terrenget under vatten som veldig naturlig etter slik det ser ut. Hvis du skal på vanlig måte uten Makin, så må du tenke litt på hva du skal måle inn. Men du ser jo ingenting, så da blir det litt spesielt. Men her på prosjektet så har vi fått inn en punktsky på alt. For Makin Surfaces vil vi nok også ta i bruk når det kommer til trauing av veibygging. Grunnen til det at maskinføreren slipper å måle selv, og du får en mye tettere innmåling ved bruken. En stor fordel at når vi begynner i omfruelig terreng, så kan vi skille massetypen ved å bruke Makin Surfaces. Du får ryddet matjord, vegetasjon og andre lag oppdelt i maskinstyringen. Punktskyer som sortert mot lagen vil gi en stor fordel for mengdeberegner når en skal beregne mengder i prosjektet. Makin Surfaces er et stort fordel når det kommer til at sjåføren husker innmålinger. Den måler automatisk, mens manuelle målinger av sjåføren blir ofte glemt. Og på store prosjekt så gir det problemer i forhold til mengdeberegning. Her ser dere fyllinga i Mjøsa. Framtidig jernbane som går inn i den framtidige Hestnestunnelen. Det blå det som gravd ut fra plåte. Det røde landbasert langgraver. Så det er også delt inn i 2 forskjellige farger, spesielt for å kunne skille dem når du skal renske punktskyer. Nei, så den ser i hvert fall godt at det er veldig bra med punkter. Og det er noe du ikke ville fått med en vanlig punktregistrering av massen, mengden. Så ser nå med ortofoto, ja, den jobben som er gjort da. Og der har jeg fått logget hele sjøbåten her på prosjektet.